Hvor mange poser hadde dere tenkt å ta, sa du? 20. 20. Hvor mange har vi da? Vi har 3 av 20. Pause. Nå har vi 4 av 20. Av 20. 6 av 20. 7 av 20. 10 av 20. Hvor mange har dere nå da? Da har vi 10 etter jeg er ferdig. Vi har 10 godteriposer, og vi skal ut og kose vårt. Ok. Da er det 5 her da. Kom igjen da. Du hopper. Stigen med. Hei, Ole. Hallo.